Jeg var jo 6 år da jeg kom hit. Jeg skjønte ikke hvorfor vi skulle dra til Norge. Vi bor jo i et fint land og har masse venner og alt mulig. Hvorfor skal vi dra til det der søppelandet til mamma? Men det ble jo veldig bra etter hvert da. Og nå jo hele min karriere her. Så nå jeg støkk. Det spørs helt hvordan jeg føler meg. De fyller forskjellige behov. Jørnis mer helg, og Martin mer sånn day to day. Jeg føler Martin litt mer som sønn, og Jørnis litt mer som venn. Hvis det mening. Men sønner kan jo være venner også, med faren sin. Det trist. Jeg venn med faren min, men jeg har andre venner også. NRK, fordi der jeg mest. Og jeg vil si at NRK gøyest, fordi der jobber jeg med Martin Jørnis, med karakter. Med VG så jeg mer alene. Det kan bli ensomt. Lonely at the bottom. Atle. Han ser jo mye bedre ut. Og jeg veldig opptatt av utseende. Ikke på meg selv da, men på andre menn som jeg møter. Det må jo være latter. Jeg synes jo det gøyest å få liksom Berit på 90 og Karsten på 16 til å le av samme vits. Og jeg føler nye et mye mer homogent publikum da. Jeg måtte bare sjekke at jeg brukte homogent riktig. Jeg var usikker på om det betydde noe helt annet. Jeg har et homogent forhold med Martin Jørnes. Jeg har hatt en periode hvor jeg alltid spiste friesen først, fordi den blir så jævla morken og nasty hvis du lar den ligge. Men da har det ofte skjedd at jeg ikke har plass til burgeren. Så nå, nylig, så har jeg begynt å spise halvparten av friesene mine før jeg spiser burgeren. Burger er bedre enn fries. Jeg føler jeg forklarer fries og burger til noen som aldri har spist det før. Gin. Jeg ikke fremmed for en tequila heller. Fy faen, det hørtes gammelt ut, ass. Men jeg veldig glad i gin tonic. Jeg har ikke funnet en sånn drink ennå med tequila. Da det liksom tequila shots. Og det passer seg ikke alltid. Men det passer seg alltid med en gin tonic. Joe Exotic. Men det jo litt gøy å tenke på at hun kanskje har drept mannen sin. Det kanskje litt feil å si. Det gøy å tenke på det. Nei, vet du hva? Fy faen, fuck begge to. Søpplefolk, ass. Jeg må jo si Steinerskolen. Og det både basert på at jeg har gått der. Ja, vi har jo hatt mye weird, men vi har jo hatt mye bra også. Altså bare det der å liksom kunne debattere eller ha en ordentlig diskusjon, jo veldig mange av de jeg kjenner som har gått på offentlig skole, kan jo ikke det hele tatt. Men jeg tror også hovedproblemet med Steineren jo at det ikke noe sånn sentralstyre. Så du kan ha en dritbra Steinerskole her, og så kan du ha en skole i skaven som later som de drager og løper rundt med plastpose på huet, liksom. På papiret så det veldig bra, men det kan også liksom bli rimelig fucka da. Og folk spør at det ikke mye mobbing på Steineren, det også feil. Mye slåssing, og alle går med kniv hele tiden. Cola. Pepsi jo cola. Jeg liker ikke sånn sukkerfri uansett. Det smaker kreft. Aspartam ikke min greie, ass. Hvis du ikke har lyst til å drikke noe med sukker, bare ikke gjør det, da. Hvorfor skal du ha noe sånn fake shit? Hæ? Jeg hadde bare en periode hvor jeg var jævlig varm. Og jeg fortsatt ganske varm, men ikke like mye. Så nå har jeg jo gått med bukse som en vanlig person. Så nå, gjennom hele sommeren, skal jeg også gå i bukse. Jeg gjør det motsatte av det andre folk gjør. Jeg en lone wolf. Da faen jeg. Ketchup kanskje man kan bruke det på mer. Jeg har hatt sennep på pasta, det var ikke noe godt. Ketchup og pasta jo ikke sånn kjempegodt heller, men det bedre. Det passer seg bedre. Flere bruksområder for ketchup. Døv. 100%. Og så det sikkert mange som sånn, åja, men da kan du ikke høre på musikk. Nei, men det ikke så jævla fett å gå rundt sånn her hele tiden heller da. Blinde folk kan jo se på det her og høre hva jeg sier. Nei faen. Nå har jeg malt meg opp i hjørnet. Nei faen, de kan jo lese leppe, vet du. Jeg ville ikke vært døv i hvert fall. Nei, det var det jeg ville vært. Der. Jeg ville helst vært døv. Fordi jeg liker å se. Så for å fortelle dette, sånn at blinde folk ikke blir støtt, så må jeg da ikke lage lyd. Samme av det, om jeg var blind eller døv, så lenge jeg ikke sånn skadet i huset som jeg nå. Hva det dere hadde i den kaffen? Det sånn LSD-marer. Og ingen av dere sier noe heller. Stiller et spørsmål, så bare sitter det sånn. Foreløpig radio. Jeg føler vi får lov til å gjøre mer. At TV fortsatt litt sånn firkantet. TV begynner jo kanskje å bli mer crazy. Eller det jo masse ting som det. Men jeg føler radio alltid har vært ganske skala. Og det det jeg liker. Friheten til å drite meg ut med revva ideer mitt mantra. Revva ideer klippet bra. Har du flere spørsmål på tavla di, eller? Ja.